Og vi startet selvfølgelig med en god pastadeig, og det hadde du for så vidt, men den er alt for tykk, altså den skal være virkelig tynn, så at du kan faktisk se fingrene igjennom. Og det du også bør gjøre videre da, er at du stikker ut små sirkler. Og det fine da, når man stikker ut på denne måten, er at all den oversittende pastaen her sånn, den kan man kjevle ut og bruke på nytt, sånn at man ikke er nødt til å kaste noen ting. Det kan også være greit å ha litt mel på benken, men ikke for mye, men bare så at det ikke er for klebrig og vanskelig å jobbe med. Og så skal vi da ta en og en av disse her små kulene, og så legger vi på krabbe, sånn som du har gjort. Men min er det litt mer smak i. Det er også litt meieriprodukt, sånn at den blir litt sånn kremet, men den er også god og kald. Så når den er kald nå, så holder den også formen. Så jeg triller små kuler, og de legger jeg da bare midt på sånn. Og så tar jeg og pensler på. Ikke for mye, men bare en liten sånn ring av selvtillit med egg her sånn. Før jeg da tar neste skive og legger over. Og her er det viktig å begynne å jobbe med hendene. Og så skal man da få klemt den sammen. Og prøve å få gjort det slik at det ikke blir luft inni her. Og når du har fått begynt å lime den godt sammen, så kan du begynne å gi litt grann kraft. Så du får virkelig limt den sammen. Og for å være helt sikker, så kan man også da ta og klemme det til i kantene med en gaffel, som sørger for en god limevne. Da, når du har fått laget opp så mange som du skal ha, så er det bare å koke i godt saltet vann, og det trenger bare mot et minutt, kanskje halvannet, før det er ferdig, for det her er så fin og delikat pasta deg. Og da har du ordentlig sveisende ravioli.